sabe goje, no mo. Mina mars. Alltså, imorgon så efter på så ser vi plan mina för imorgon. Jag får ta på vita sån pröva så skriver liksom det ned där det skönner. Hej hej folkens och välkommen till ny video här på min kanal. I dagens video så blir det att det står plan med mig. Något med mig. Som sagt, förra gången så blev det som video sen kan pausa. Så, så idag är det. Jag bara sa att jag brukar mina Jakobs sin bullet journal. Det får du köpa fortsatt. For 2021, 2021, jo da, litt. Jeg bruker ikke det, så jeg vet ikke hvor bra det. Så ja, i dag så skal vi gå gjennom måneden min, mars, og så skal vi gå igjen, og så skal vi da planlegge april. Det er jo her når jeg filmer den, så er 1. april, så passer perfekto, men jeg må være ærlig, jeg har ikke vært så flink til å bruke brødene nå, på grunn av jeg har vært mye syk, og da var jeg bare lå i senga og altså, så på Netflix, YouTube og egentlig det. Så jeg har ikke brukt så sykt mye egentlig, men dere kan vise litt da, litt igjen at nå er det fint. Og i mars i år så startet jeg på mandag og sluttet på en onsdag. Men jeg tror jeg har sagt det, let's go! Mars, måneden var sånn her, en sånn grønt måned. Veldig fin, jeg elsker planter og egentlig generelt planter. Og så er da kalenderen. Så nå vil jeg bare fylle klart til at kanskje gjøre litt fargerikt. Så for eksempel her så skrev vi gul rydding, skole, rosa, oransje me time og grønn sosiale medier. Da ting jeg må gjøre til sosiale medier, så poste video, filme video, dere skjønner. Som dere ser så er det da mars her, grønn måned, det er litt sånn. Skjedde ikke så sykt mye. Kalenderen liksom litt forskjellige ting. Vil jeg si. Det er liksom litt, det er ikke så sykt mye forskjell for å si det sånn. Faste video, noen elever, mye skole var det her da. Men det er noen ting som jeg ikke sier, for eksempel hjemmeskole, det var mye hjemmeskole her for å si det sånn. Så sånn at dere ser hva fargen betyr da, for å si det sånn. Og så har jeg vært veldig dårlig for munnsidene. Dessverre, men sånn er livet. Playlisten har vært veldig dårlig, men jeg kan sette bilder av stedet her og albumene på siden da, hva hårdisangen min var. Så har det ikke skjedd så sykt mye på to-do-listene mine. Bare bader i det rommet, ta på hold i året, stoler bare rydde skapet, planlegge uka, ansiktsmaske, skolearbeid, rydde, regjere videoer, og det ikke har skjedd så sykt mye. Neste måned er jo det april. Ser sånn her ut, april. Så er det sol, og nå kommer det varme dager, det kommer mest. Det blir lyser ute, og det gjør meg veldig, veldig glad for. Så her er da kalender. Jeg kommer til å skrive at det var 1. april, da har jeg skrevet. Det har jeg skrevet, men jeg kommer til å skrive at det er forresten 28. april, har jeg bursdag best fra meg, bursdag 27. april. Hva er det med som skjer? Benjamin og Emilia bursdag 18. Kanskje skal prøve. Dere skjønner litt sånne ting da, så jeg kommer til å skrive det der da. Så, jeg vet ikke. Jeg ser faktisk min bursdag, og bestemmelse bursdag faktisk nederst, hvis dere ikke så det. Og så er det mood-sidene, og jeg tenkte å skrive litt hva man må gjøre på mood-sidene. Denne gangen så tenkte jeg at jeg skal fargelegge og ikke legge mønster, for det funket ikke for meg. Så først, jeg tenkte ikke å fargelegge den da. Så da bruker jeg litt, jeg har noen farger da. Sånn det her kan jeg bruke. Det er litt forskjellig egentlig. Ja, vi får se, vi kan se på sånn, det er egentlig det. Så jeg har fargen rosa, grønn, gul, oransje, blå og svart. Jeg må skrive med denne pennen her forresten. Nå har mange fått spørsmål om hvilken penn det er, og dette er Pilot sin. Det er sånn penn med visle, og det får du kjøpt på Ark Nord og sånt for en billig penge og sånt. Drit shouta til den som lagde denne pennen her. Det er liksom helt sykt. Det er en helt bra penn. Men så jeg tenkte rosa ta, skal jeg si, lykkelig. Det ser lykkelig. Grønn tenkte jeg hadde lyst til å bli, hva ser jeg ut i grønn for det, så var det glad. Blå blir trist, for da skriver jeg litt trist. Svart, hvilken mul syk jeg har lyst til å skrive. Nei, nødt for å skrive her. Og gul, jeg vet ikke hvilken gul jeg skal ta. Deppa kan vi skrive.
Så. Og så kommer jeg her til å skrive da favorittsangen min i løpet av april, og så fortsetter vi med to-do-lister. For eksempel, ja, i morgen, så etterpå så skriver jeg planene mine for i morgen. Så er egentlig to-do-listen her, og så starter mai som det. Tid og selvfølgelig fort. Så jeg skal prøve i år, eller år, inn til denne måneden her, være litt mer å bruke denne her. Og jeg har fått mange tilbakemeldinger at du må la inn i videoene her, du gir meg motivasjon til å la... Jeg gir det liksom, mange har sagt at jeg gir dem tips da, hva jeg kan gjøre i denne boka her, og at jeg hjelper noen planer til liksom måten, og jeg prøver å planlegge måten, for hvis seriøst, hvis jeg ikke hadde planer, så hadde jeg gått planen min rett i dusk. For eksempel hvis jeg sånn prøver, så skriver jeg liksom det ned, dere skjønner, så det er liksom greit å ha en sånn bullet journal. Du får kjøpt masse sånne bullet journal på Panduro. Hvor mange opp på nettet egentlig? Jeg kan linke i hvert fall i en bullet journal, du kan tegne selv, men dette er håndlaget av Mina Gabsen, og shouta til Mina. Så, det var denne videoen her. Disse videoene blir dessverre korte, men hva sånn sier liksom. Kommenter om det resten er liksom. Jeg tenkte å få til å lage video hvordan tips til å planlegge måneden sin, planlegge... Hvordan tips til å planlegge dagen sin, da. Så jeg håper litt i videoen. Ta stor tommel opp. Abonner selvfølgelig på en annen. Det setter jeg alltid, alltid stor pris på. Og jeg vil bare si at jeg kommer til nå, jeg skal prøve i april å poste litt bilder på Insta og sånn, så det er bare fortsatt å følge meg der. Det setter veldig stor pris, jeg har fått en del følgere der, og det gjør meg veldig, veldig glad. Ja. Og på TikTok også. Og kommenter selvfølgelig en koselig kommentar under, jeg svarer på absolutt alle kommentarer. Og selvfølgelig send meg videotips her på YouTube, i kommentarfeltet eller på Instagram, noe sånt. Men da snakker vi neste video. Ha det!